hende at dette forandrer seg. Nå har jeg et tau på. Ok. Sånn. Det er ikke en veldig bra kapsul, men ok, skal du ha hodet der? Jeg vet det blir klart nå. Og så skulderen der. Bra! Wow! Ok, og hodet her sammen med meg. Dette klarer vi sammen, og så tar du skulderen til siden. Forsiktig nå, ja, men bra! Svett da. Så flink. Ja, gå til siden. Åh, skummelt, jeg vet det. Ja, kom igjen, du klarer det. Prøv. Prøv. Det her er et veldig usikkert uttrykk. Prøv. Kom igjen, du klarer det. Ja, ok, sjekk det da. Bastator. Bra! Wow! Jeg var litt bekymret for han og dere i går, men ikke nå. Han her feilbedømte jeg helt. Han var redd i går, men dette her klarer vi. Ok, du klarer det? Du klarer det? Kom igjen. Kom an. Du. Ja, kom igjen. Bra! Se på den da. Den kan jeg slutte med prøver. Ok, vi prøver den igjen. Nei, men nå husk at jeg står jo foran deg, så du kan ikke gå der. Ok, vi prøver den igjen. Tar vi den der. Så bra! Veldig bra. Han lyser usikkerhet, men han prøver nå hele sitt hjerte. Du ser det? Ok, ja, den her er vanskeligere. Men siden du er smart, ja, vi får det å sjekke den, det er klart. Bare husk at jeg står foran deg, ok? Bra! Det er ikke lett det her, altså. For en hest som er usikker, så tror jeg virkelig det er viktig å gi dem sånne oppgaver som tangerer på det de er usikre på, og såpass at den lykkes. Han blir modigere når han føler mestring. Ja, det er sånn. Ja, nå er posen der også. Har ikke glemt det. Sånn. Der, du ser den. Ok. Prøv nå. Prøv nå. Prøv. Ja. Ja, du bør ikke gå bort. Bare gå til siden. Ikke den veien. Ja. Prøv. Kom igjen. Kom igjen, prøv. Å, bra! Dyp pust. Ok. Ja. Vi tar den der en gang til. Der. Kom igjen. Ja. Kom igjen. Å, ja. Ja, bra! Fy søren. Og tar du den. Bra! Wow! Ok, og igjen. Ja, husk at jeg står foran deg. Gjør det. Ja. Ja, prøv igjen. Gå til siden. Gå til siden. Bra! Fantastisk. Og hva vil den siden? Kom igjen. Ja, jeg må stå foran dette. Ja. Ja, du må ikke bomme ned. Det blir flat. Flate folk forer ikke. Kom igjen. Ja. Kom igjen. Klarer du ikke? Ok, et lite hint da. Det er sånn som det er her. Vi går til siden der. Ja, sånn. Så, hvis føttene blir sitter fast litt grann. Så litt bevegelse. Kom igjen. Prøv det. Ja, kom igjen. Bra! Så var det. Det var på vanskelig siden, altså. Bra! Ok. Og jeg burde kanskje gi noe, men jeg har ikke lyst. Bra!